Den 18 år gamle mannen som slo ned 55 år gamle Runar Magnussen utenfor en matbutikk i Vikersund mandag for drøyt en uke siden, hevder at Magnussen var rasistisk og hatefull, og det var derfor han reagerte som han gjorde. Ifølge hans forsvarer, Tom Barth Hofstad, er hans klient veldig lei seg. 18-åringen, som er en kjenning av politiet og har vært siktet for flere voldsepisoder, sier at han var veldig lei seg for at han reagerte med vold. Magnussen på sin side sier at han gikk bort til de tre ungdommene og ba dem om å roe seg. Han mente at det føltes skremmende for folk som kom ut av butikken. Og det kan vi jo kanskje ha god grunn til å tro også når denne 18 år gamle mannen er siktet for flere voldelige forhold. Men Espen Teigen, det har dukket opp en ny video av hendelsen som vi snart skal se, men du har pratet med Magnussen selv i dag, du. Ja, jeg har gjort et intervju med Rune Magnussen, og han forteller jo da at det her er en ungdomsgjeng som har herjet med lokalsamfunnet over lengre tid. De har gjort det utrygt å være i sentrum, de har gjort det vanskelig for folk å oppholde seg der, og Magnussen som sier jo selv at han er en aktiv type i området, og at han bruker å si ifra hvis han ser ting og opplever ting som er på akkord med folkeskikk og oppførsel. Og i dette tilfellet så opplevde han at det var folk som gjorde det utrygt for folk å gå ut av matbutikken. Og det var allerede snakk om å banke opp noen og lage bråk blant denne ungdomsgjengen. Og da fikk Magnussen nok. Og da tok han og gikk bort, og så sa han ifra om at de måtte roe seg ned. Og når jeg snakker med noen om de her spørsmålene knyttet til anklagene om å være rasist, så synes han jo det høres helt latterlig ut, og for å sitere han, altså, siden at det rasistkortet kan de stappe ned i do, fordi han har fått nok av denne type anklager. Det her handler ikke om hudfarge eller noe som helst av opprinnelse eller noen ting. Det her handler om, det er folkeskikk å oppføre seg, sier han til dokument. Og han tar også på seg det at noen er rett og slett nødt til å si ifra. Og det er kanskje litt av det problemet vi opplever mange plasser, at det er veldig mange som rett og slett ikke tør å si ifra lenger. Fordi at det kan komme sånne type reaksjoner. Og han ble jo slått rett ned, ble liggende, gikk helt i svart den. Og at det ikke gikk verre er jo helt utrolig, for det er betongblokker rundt omkring, og det er også stein der han lander. Så det her kunne virkelig, virkelig gått galt for han. Det kunne ha gått skikkelig galt. Vi skal se det videoklippet. Hva har jeg gjort? Er det fordi jeg utlendinger sitter i fred, så må han telle meg? Hva, bror? Ja, det her er den nye videoen som sirkulerer, og det har jo som nevnt innledningsvis vært fremsatt påstander, som du også var inne på, Espen, at han hadde kalt disse guttene for neger og terrorister, og terrorister viser det seg jo, altså i den grad man kan kalle noe hverdagsterrorisme, så er vel kanskje terrorist det nærmeste man kommer med sannheten her. Men det er riktig det du sier, dette med atferd, fordi det er jo sånn i et samfunn, det gjelder, vi snakker jo mye om ideutveksling i dokument, altså utveksling av ideer og det å kunne tenke høyt sammen. Men det er jo en viktig del av et velfungerende samfunn og et fellesskap, og også korrigere andre innbyggeres eller deltakeres atferd der hvor man ferdes. Og det er jo blitt et gjennomgående problem at man ikke kan kritisere andre fordi de blir fornærmet. Eller hva heter det for noe? De blir offended. Jeg husker ikke den norske oversettelsen sånn umiddelbart. Blir krenket. Krenket, var det ordet jeg leite etter, men takk skal du ha. Blir krenka, eller så er det jo da også sånn at disse, for denne gjengen her er jo ikke noe som er
som er spesielt for Vikersund. Dette her ser vi jo overalt, i hvert fall i Oslo omheng og sikkert mange andre steder i landet også. Og man kan ikke korrigere adferden deres, for plutselig så blir du enten knivstikket eller slått rett ned. Så hva gjør man i dette tilfellet da? Nei, jeg synes jo at det er helt riktig av Magnussen å gå bort og si fra, for det er noen som må faktisk gjøre det, for ellers er det ingen som gjør det. Men det store fallitten her er jo ikke hos Magnussen eller hos et lokalsamfunn som føler seg terrorisert. Og nå har det kommet flere lignende historier med andre som har blitt utsatt for andre type ting av denne samme ungdomsgjengen i Vikersund. Og vi snakker også om et tettsted på 3200 innbyggere. Det er ikke en plass hvor det skal være utstrakt gjengkriminalitet eller gjenger som herjer med lokalbefolkningen. Det skal ikke være noen plass, men minst av alt et sånt sted som det her. Men det som er den store svikten, det er jo det Magnussen påpeker i intervjuet til oss, det er jo det at dette har altså pågått i flere år, og det skjer ingenting. Jeg sier det som det er, og vi må få gå fritt i gata våre. Folk skal ikke være redde for å gå ut av butikken, sier han. Og her er det altså anmeldelse på anmeldelse. Det er folk som har kommet med bekymringsmeldinger, og det her handler ikke om noen få. Her er det alt fra folk som driver butikker til folk som besøker butikker, eldre, unge, foreldre, alle mulige folk har levert bekymringsmeldinger, opplevd forferdelige ting, blitt trua med vold, utsatt for vold, rana, altså alt mulig. Og likevel så slipper de unna gang på gang på gang og får gå fritt, og da kulminerer det at han slår ned en mann som det her. Og så vil vi jo se da om det er sånn at rettssystemet i Norge er så ødelagt allerede, at han kan komme unna med det og hevde berettiget harme på grunn av at han dikter opp en historie om at Magnussen kom med noen rasistiske utsagn. Den gjengen her har jo filmet denne seansen fra alle mulige vinkler tenkelig, og ingenting man hører fra det Magnussen sier går inne på noe av det her. Og han skulle ikke ha noe ønske om å komme med noe sånt heller. Og det er jo ikke han som har et langt rulleblad fullt av vold og ran og trusler. Så jeg synes jo det er ganske spesielt, og det virker jo som om det er den faste dynamikken som skjer i alle denne type saker, enten det er i Storbritannia eller i Norge eller hvor det skulle være. At med en gang det skjer noe sånt, så nei, han kalte meg ditt og datt, og derfor så ble jeg så sint. Som om det han altså om så Magnussen hadde sagt det som han ble anklaget for å ha sagt, som jeg ikke tror han gjorde, i hvert fall ikke sett noe bevis på det, så er det jo ikke sånn at det er legitimt å slå ned en fyr på en sånn måte at han kunne ha omkommet på stedet. Det er i hvert fall ikke sånn vårt samfunn er bygd opp og skal være. Og politiet og påtale, altså myndighetene, politikere, må begynne å røske tak i det her og få bukt med det her, for vi kan ikke ha det sånn i bittesmå samfunn, altså at eldre er redd for å gå på butikken fordi at det er en ungdomsgjeng som driver og truer dem og styrer på. Det er jo helt horribelt. Ja, nei, det går ikke, men det er jo sånn det har blitt. Espen, altså vi har jo flere eksempler på det som er blikking, vi har ikke bare ord, altså det å se på noen er jo farlig i dag. Det var i hvert fall en periode hvor det var mye diskutert i medie i Norge, og spesielt da etter denne hendelsen, dette drapet som skjedde på bussen i, jeg husker ikke hvor det var, men i hvert fall denne 14 og 15 år gamle gutten som ikke får noe fengselsstraff fordi han var under kriminelle lavalder. Det er blikking, det er kalling. Altså, det var en gang i Norge, det var en gang hvor man i Norge kunne si ganske mye greier uten å bli straffet for det først og fremst. Altså, her er politiet mer opptatt med hva folk sier enn hva folk gjør, er mitt inntrykk. Jeg skal ikke si det spesifikt i denne saken, for jeg vet ikke hvordan politietterforskningen går her, som er på generelt basis, med hatprat på nett og så videre. Men ord er aldri unnskyldning for vold. Det var ikke sånn før, og det er heller ikke det å se på noen. Altså, skal jeg kunne gå bort og slå til deg da, hvis jeg ikke liker ansiktet ditt, liksom, fordi at jeg blir irritert på ansiktet ditt? Er det lov også, eller?
Du skulle jo nesten tro da, at det er i hvert fall det er i logikken til den her mannen som slo ned Magnussen, fordi det er det han anfører da, at han ble utsatt for rasistiske utsagn. Og i vanlig logikk, i hvert fall sånn som jeg har forstått det, så er det i hvert fall aldri vært en norm i Norge at du kan, basert på ukvemsord, skjellsord, som er, eller rett og slett være stygg i kjeften, da, så er det greit å kline ned noen. Man er vel heller lært at man skal da, hvis man skal være frekk i kjeften til hverandre, så får man være frekk i kjeften tilbake, ikke kline ned dem. Og hvis man ikke har noe behov for det, så trekker man seg heller unna situasjonen. Det er jo ikke noe mål i seg selv å utøve mest mulig vold overfor flest mulig folk. Men det er altså en kultur som vi har importert til Norge, som har et voldselement på et helt annet nivå enn det vi er vant til. Og det er helt vanlig i største delen av verden å ha mye mer voldsbruk som løsning på konflikt enn det er i Norge. Og vi må huske på hvor både heldig vi er, men også hvor utrolig lang utvikling det har vært i denne delen av verden for å få til det samfunnet som vi har bygd opp. Hvor kvinner kan gå, i hvert fall inntil nylig, ganske trygt i Norge. Og det er ikke vanlig i verden. Men selvfølgelig tar du inn folk som kommer fra kulturer hvor det ikke er sånn, og du ikke integrerer dem, ikke ber dem assimilere seg, ikke gir dem straff når de gjør noe gærent. Så selvfølgelig, hvorfor skal de i alle dager gidde å forholde seg til den norske kulturen? Og da kommer vi over til denne, det er akkurat samme logikken som er at hvis du klær deg med for lite klær som kvinne, da, så skal det være formildende da, for en voldtektsmann. Det er jo samme type logikk. At, ja, hvis du har sagt noe på forhånd, så er det... Det går ikke an å ha det sånn. At det skal, bestemmes sånn. Og det er jo ikke noe... Det er jo ikke sånn mange som har slått ned på forhånd, eller noe sånt. Her er det jo noen som har terrorisert og vært i kontakt med lokalsamfunnet lenge, og jeg tror nok at utenfor dem jeg har snakket med fra området, og andre kilder som vi har snakket med i Vikersund, så er det ingen tvil om at de fleste er nok på siden til Magnussen, om ikke alle sammen av betydning er det, og synes at det her er utrolig bra, at det endelig er noen som står opp mot denne ungdomsgjengen som har terrorisert folk. Vi skal følge, som Støre sier, nøye med på hva som skjer i denne saken her fremover, Espen. Så det blir spennende å se hvordan dette utvikler seg med politietterforskningen og alt som hører til. Men nå er det jo sånn at det er ikke bare i Vikersund det skjer vold. Det var da altså natt til søndag så ble ungdom fra FPU, Fremskrittspartiets ungdomsparti, angrepet av en gjeng på cirka 10 mann midt i Karl Johans gate i Oslo. Og de ble da altså anklaget for å være homofile og ble deretter utsatt for vold. Ribbeinsbrudd og hjernerystelse er blant skadene som de fikk med seg fra det som skulle være da en hyggelig tur på byen. Og tross at det var en politibil til stede, så fikk de altså ikke hjelp av politiet før 35 minutter etter hendelsen. De var og banket på denne politibilen og sa de trengte hjelp, men der var det altså ingen hjelp å få. Og Espen, er dette det Arbeiderpartiet mener når de sier at det er vanlige folks tur og at Oslo er en trygg by? Det er i hvert fall vanlige folk styrt å få juling av tilfellige gjenger. For det her begynner jo å bli ganske drøyt at det er så overveldende mye vold og problemer nå i Oslo, at politiet da ikke har sannsynligvis tid, eller de var sikkert opptatt med noe annet på akkurat det tidspunktet, ikke sant? Eller på den tidsramma. Og det her er jo en av de plassene hvor man har mest synlig politi, det er mest politi i landet til stede, og likevel så klarer man ikke det her. Og der føyer jo seg inn i en utvikling som man har sett flere andre anledninger også, ved at det er veldig mange som ikke får den hjelpen de trenger av politiet. Og det er jo komisk å høre den ene arbeiderpartisten etter den andre si at Oslo er en trygg by, mens det er så mange tilfeller. For en ting er de tilfellene vi får høre om, og det er de som ofte også ender opp med tiltale til slutt, eller som i hvert fall ender opp med politietterforskning. Så har du alle de sakene som blir anmeldt,
og som ikke blir prioritert godt nok, eller det ikke er nok ressurser, eller noe. Og så har du dem som blir bare rett og slett henlagt på stedet nærmest, altså henlagt veldig fort. Og det her er jo en av de sakene der. Og i tillegg til det her så har du alle dem som aldri engang blir anmeldt, fordi at folk har mistet tilliten til at det blir ivaretatt, at det er ikke noe vits å anmelde. Fordi at du, hva skal du anmelde for? Er det bare for at du kanskje risikerer enda mer represalier fra dem som har allerede utsatt deg for vold? Og det her fører til et sånt system hvor det er altså så mange som slipper unna med alvorlig kriminalitet, mens det er folk som da sier noen ting på internett, eller som ytter seg på en feil måte i denne sammenheng, de blir da tatt for en eller annen hatefull ytring. Det prioriterer politiet. Og det er jo på grunn av politikerne sin vilje og sin ønske om at politiet skal bruke tid og ressurser på det fremfor å beskytte vanlige borgere fra vold og ran. Og det her er, altså, det blir bare verre, og den eskaleringen har virkelig tatt helt av i Norge nå, med stadig flere sånne type saker. Jeg lurer på, Espen, altså er politiet, altså det er riktig det du sier, altså det er på Karl Johan og i utenfor Oslo S, så det er jo der vi har mest synlig politi i Oslo. Men altså, er det bare symbolpoliti da? Fordi hvis det sitter en politimann i bilen, og du banker på ruta, og han ikke vil hjelpe deg, når du blir utsatt for vold, altså dette er ungdomspolitikere som fikk skikkelig juling, rett og slett. Og så henlegges saken mandagen allerede, altså etterforsker de ikke engang. Altså hadde noen kommet og slått ned Jonas Gahr Støre, så hadde ikke det blitt henlagt på mandag. Og politiet, de har bare til pynt. Nei, og det skal ikke være sånn at det blir henlagt for Jonas Gahr Støre, eller? Fordi det, sånn skal ikke vi ha det, uansett hvilken person du er, om du er Kong Salomo eller Jørgen Hattemaker. Men det er det her som er problemet. Nå kjenner ikke jeg hele historien fra politiet selv, så jeg må ta forbehold om akkurat det. Men det er klart at det er jo flere andre sånne type saker hvor jeg har snakket med mange som har opplevd at de ikke får noe gehør, eller ikke blir brydd, altså ingen som bryr seg om det, fordi at politiet enten ikke har ressurser, eller ikke kan prioritere det, eller at de får direktiv om at de har andre ting de må prioritere, eller et eller annet. Men det er jo helt vanvittig at hvis det er politi der, og så ber du om hjelp, og så får du ikke hjelp når du er tydelig utsatt for noe. Det burde i hvert fall respekt til vanlige folk. Trumfe, eventuelt andre ting. Det er tross alt en... Det er det jeg advarte om en stund nå, at jeg er redd for at politiet er i ferd med å miste mye av tilliten til den vanlige majoritetsbefolkningen. De som de er helt avhengige av har tillit til politiet, for uten dem så er de fucked, rett og slett, unnskyld uttrykket. Altså, de har ikke sjans hvis de ikke har tilliten til de fleste folkene som er vanlige, lovlydige borgere, som satser på politiet for å kunne være trygg. Og hvis det her fortsetter nå, at det blir bare mer og mer av at man ikke prioriterer dem, så vil selvfølgelig den tilliten få seg en enorm skudd for bøgen. Ja, vi har jo sett tilfeller før hvor man har snakket om borgervern, og det er vel da neste steg i denne utviklingen dersom det skjer da, som du sier, Espen, at tilliten til politiet blir borte, for noe beskyttelse må man jo ha. Vi skal fortsette på krimmen rett etter en kort reklamepause. Klima, antiklimaks av Kent Andersen. Boken beskriver at vindkraften er toppen av et flokete isfjell av grådighet, maktbegjær, opportunisme, aktivisme, inkompetanse og ren dumskap fra et utall aktører med en flora av agendaer. Du er manipulert og rundlurt av inkompetente og selvhøytidelige politikere som har lurt seg selv. Du må lese boken. Kjøp den hos Document Forlag. Hei! Vi i Document er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Document Radio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Document er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset.
Støtt oss på VIPS nummer 638941. Det Kent sa, VIPS nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. I Sverige så er det nærmest panikk blant barn og ungdom på grunn av gjengkriminaliteten i landet. Ungdommenes henvendelser til BRIS, altså barnens rett i samhället, har nesten dobblet seg sammenlignet med i fjor. Og barna som tar kontakt forteller at de ikke tør å gå ut av frykt for de mange voldelige gjengene i Sverige. Det sier da generalsekretær Magnus Jägerskog i denne organisasjonen. Og når vi ser på utviklingen som har vært i Norge denne sommeren her, Espen, og hvor fort det har gått fra vi hadde politikere som nektet for at det fantes noe slikt som svenske tilstander, til at vi har folk som blir slått ned og ranet med kniv og utsatt for gjengangrep midt i Karl Johan og i små bygder i Norge, så er vel veien ganske kort før vi kommer hit også. Ja, det er vel på tide å begynne å snakke om norske tilstander, fordi det her er ikke lenger at det bare er svenske tilstander som kommer hit. Vi har to samtidige utviklinger som skjer på den kriminalitetsfronten. Det ene er det at vi har en økende gjeng med unge folk, altså unge innvandrere primært, som driver med grovere vold, og som ikke får konsekvenser av det. At de slipper unna med ting som ingen noen år eldre, som er hvit i huden, vil ha sluppet unna med. Det er en ærlig sak. Det er bare sånn det faktisk er. Det er faktum, det er ikke noe politisk ytring lenger. Og så har vi samtidig at Sverige har blitt en så stor sånn metropol av kriminalitet, at det har befestet seg i nærliggende land, og både Danmark og Norge er blant dem som nå rammes, hvor du kan bestille drap og vold og torpedovirksomhet direkte fra en eller annen mindreårig i Sverige, og få en rett over grensa til å yte vold her i Norge for en uoppgjort situasjon. Og det er klart at det her henger sammen, for de miljøene Norge, Sverige og Danmark er ikke enorme. Samfunnet er ikke... Vi er ganske få folk, fordelt på veldig store områder, i hvert fall Sverige og Norge. Og det at det kommer inn utenlandske store gjenger med mye finansiering på veldig mange forskjellige nivåer, hvor de er sofistikert, de vet hvordan de skal utnytte ting. De bruker klansystemene sine, de bruker alle de her sånne nettverk som de har gjennom store deler av Europa og resten av verden, til å få inn våpen og drive med en ekstrem form for vold. Og da blir det klart at når det knuffer opp mot det, så vil det bygge den kulturen, og det blir mer og mer vanlig, rett og slett. Samtidig så har man også det med at det er barn som ser opp til de her gjengkriminelle. Og det er en utvikling vi ikke har hatt på den samme måten i Norge, som vi nå ser mye mer av. Og det er derfor også det er sak etter sak med gjenger på 10 stykker som raner en 14-åring eller 15-åring med kniv og utøver vold på noe alt mulig. Og så står politiet der og sier at nei, det han kan ikke vi gjøre noe med for at han er for ung, eller nei, han hadde så fælt i barndommen sin, eller hva noe enn. Og vi kommer til å gjøre akkurat det samme problemet, akkurat samme feilene som Sverige har gjort, hvis vi ikke nå med en gang, og for lenge siden burde egentlig gjort det, tar og bruker straffesystemet, straffer hardt, setter dem i fengsel, og vise at du gjør ikke sånne ting i Norge, og da får du vanvittige konsekvenser. Men så lenge vi fortsetter det samme sporet, og gjør akkurat de samme feilene som Sverige gjør, så er det klart at da vil vi få norske tilstander i Norge. Det er helt tvilsomt. Og da kommer vi til å bli den nye parodien på det her feilslåtte eksperimentet. Ja, det er vi vel egentlig allerede, Espen, men det er et sted Sverige ligger foran oss, da.
sånn, jeg vet ikke hvor langt foran, men vet ikke om det forekommer i Norge heller for øvrig. Jeg hadde ikke overrasket meg om du gjorde det, men så det går superbra for kriminelle i Sverige. Den kriminelle økonomien omsetter, altså i Sverige, omsetter for opp til 150 milliarder svenske kroner årlig, ifølge det svenske politiet. Og SVT melder at det ikke er narkotikamarkedet som genererer mest penger, og det er her det blir interessant. Det finnes en bransje med mye mer penger, der man ikke risikerer å bli skutt. Det sier Andreas Falk, som er kriminalitetsforebygger i Uppsala. Det kom inn en troverdig person og ville sette opp nye førstehjelpsskilt, men det fantes ingen kontrakt, og da gikk alarmklokkene hos de ansatte, sier Falk, og beskriver et av mange tilfeller på forsøk på svindel. Og det kan virke harmløst å lure folk ved å sette opp nye førstehjelpsskilt og sende falske fakturaer, men dette er da altså en del av det såkalte velferdskriminaliteten, som da ifølge Falk omsetter for mellom 43 og 75 milliarder svenske kroner hvert år. Det er ganske mye penger. Forekommer det her i Norge, tror du, Espen? Jeg vet at det forekommer i Norge, og det er flere tilfeller. Det var en ganske grov sak med noen som utga seg for å ha et opppussingsprosjekt på Grønland politihus, og de var ikke knyttet til, de hadde sikkert en avtale med dem som faktisk hadde, men det var en vanvittig hvitvaskingssak fullt med falske fakturer, og det var også midt på Grønland politistasjon, det skjedde foran nesa på politiet. I tillegg så har vi noe som er ganske utbredt kjent blant politifolk, og det er den mer direkte trygdesvindelsaktige sakene som er veldig vanskelig å påvise, fordi du har både falske identiteter, men også folk som er skilt, men som ikke egentlig er skilt, og at man har alenemødre som får, spesielt innvandrermiljø, som får trygdeytelser, selv om de på ingen måte i praksis er det. Men så er det vanskelig å bevise at de ikke faktisk lever på forskjellige adresser. Derfor så får du adresser hvor du har 15-20 menn som på papiret bor der, og alle sammen vil sverge at de gjør det, men de gjør ikke det. Og så bor konaen rundt omkring. Og det her er bare toppen av isfjellet. Altså, det er enormt mange sånne ordninger, kombinert med at det er så store beløp av fakturer og underleverandører og alt det her som foregår. Og så samtidig så, det her henger jo sammen, vet du, Rebecca, fordi det er jo, selv om narkotikamarkedet ikke er like stort som velferdssvindelen, så er det jo sånn at den pengene som da kommer fra narkotikamarkedet må jo også hvitvaskes inn gjennom. Og det her vet vi jo henger sammen med at de da både skal hvitvaske via de her forskjellige velferdskriminalitetsbedriftene de setter opp, da, som er egentlig bare falske skalleselskap. Og da får du en sånn ekstrem sånn økning i det her. Og vi så jo også, jeg vil anbefale alle å se Den sorte svane, som var en dokumentarserie som gikk nylig på NRK, som viser veldig godt hvordan det offentlige nærmest vil bli svindlet på veldig mange områder, fordi det er så dyrt å gjennomføre veldig mange av de tiltakene som de har selv innført. Altså, det blir så omfattende konsulentkostnader, utredningskostnader og alle mulige miljøkrav og alskens, som gjør det sånn at det er veldig mye enklere å få inn en liten leverandør som kan bare skrive at alt det her er i orden for en mye mindre penge. Og det er klart at da blir man i en veldig sårbar situasjon, da. For vi som samfunn er avhengig av at folk har tillit, og at folk er stort sett rak og ren på sånne type ting, for ellers er vi ganske fucked. Og hvis vi lar det her bare fortsette uten at det blir noen konsekvenser, så vil jo den tilliten bare forsvinne, og så vil det bli veldig mye vanskeligere. Og ikke minst vil folk i mye større grad ikke vil betale sin skatt lenger med glede, som Jonas Gahr Støre er så glad i å si. Jeg har ikke lyst til å betale min... Jeg betaler ikke min skatt med glede. Det må jeg kunne få lov til å si. Det er ikke noe gledelig med å betale den skatten overhovedet, som går til velferd og regnbueoverganger. Altså, når jeg sier velferd, så mener jeg ikke
jeg er for velferden, men denne velferdssvindelen da, som du så pent malte et fint bilde av her, Espen. Men altså, den tilliten, den er jo allerede rakna i sømmene i de aller fleste, altså om det er myndighetene, om det er politiet, om det er justis i rettssystemet i Norge. Altså, den tilliten er ganske tynnslitt, tror jeg, over hele linja. Men altså, hva, politikerne gjør jo ikke noe med dette her. I stedet så hører vi jo, sånn som Arbeiderpartiet sier, at nei, vi må gi mer penger til folk som bor trangt. Så det vil jo si at det da, den delen som er svindel, den vil jo bare bli enda større, vil den ikke det da? Definitivt, og desto mer man lager sånne type ordninger hvor det er sånn, hvis du har en unge som er sånn alder, men ikke sånn, men da får du det, bor du der, så får du det tilskuddet. Er du alenemor, så får du sånn, men ikke der, hvis du er så galt, altså alt det der. Det fører bare til at staten får mer makt, men samtidig også at det blir mye mer svindel og bedrag. Det er ingen tvil om det. Mm. Altså, desto mer komplisert et velferdssystem er, desto mer komplisert et skattesystem er, desto mer svindel får du. Og det er jo det som er, i tillegg til at det selvfølgelig går ut over tilliten til folk, til systemene, for at du ser jo den enorme svinnen som foregår. Og samtidig så har du jo et NAV da, som har satset tungt på å angripe og ta for seg eldre folk som hadde ikke oppgitt at de var på ferie eller var i utlandet på et tidspunkt, som da skulle betale tilbake enorme beløp og allerede lave inntekter. Ikke at regelbrudd er greit uansett, men poenget med bare å sette det opp mot hverandre, fordi her er det, man vet at det er folk som bevisst lager identiteter som ikke eksisterer, eller stjeler identiteter til andre folk, og veldig mange av dem slipper unna med det også. Og det foregår også, ettersom vi driver og eksporterer velferdsordningene våre til andre land også, med, gjennom folk som da får krav på det, gjennom å ha vært i Norge så lenge eller lignende, så er det jo klart at det får også konsekvenser, at det er mye vanskelig å følge opp det når de har havnet i Litauen, eller de er et annet land. Da. Så det her er jo, vi er satt opp hele systemet i Norge nesten for at det skal være enkelt å svindle det. Og det går greit, det, så lenge folk ikke gjør det. Men den tiden er lenge forbi, da. Og vi ser jo på hvor svulstig de her budsjettene har blitt også. Og den 75 milliarder i svenske velferdskriminaliteten, det tilsvarer det samme som hele det norske militærbudsjettet. Altså alt av hele, liksom, hele forsvarsbudsjettet. Helt utrolig. Det er ikke bare manglende tillit mellom eliten og befolkningen her til lands, eller i Sverige for den saks skyld, Espen. Jeg skal innrømme at jeg har litt stor skepsis til disse terroristorganisasjonene som befinner seg i Midtøsten, og det er jo et fløst av dem, så jeg skal være litt mer spesifikt. Jeg snakker om Taliban. Og grunnen til det er, for jeg lurer på, Espen, om du har bestemt deg for neste års feriedestinasjon. For nå, nemlig, i vår kom dette fram, og jeg har ikke plukket opp det før nå, at man kan reise da som turist på ferie til Afghanistan. Det har de da utdannet menn til og skulle ta imot turister. Jeg tror denne saken her er fra mai i år. Så Afghanistan-ferie, Espen? Fryster det? Jeg må jo innom at det kan jo være mye spenning selvfølgelig om at møte Taliban. Det vil ikke anbefales veldig mange damer, kanskje, og minst av alle norske damer, å reise til Afghanistan. Det er jo et gjennomført, utrygt og forferdelig land, hvor folk blir behandlet helt grusomt av egne myndigheter. Men også, de har jo da de har jo sagt at de har jo et eget turistdirektorat, og har da sagt at det er et stort potensielt marked for turisme til Afghanistan. Og jeg må innrømme at jeg ser litt mørkt på det, men kanskje vi skulle ha tatt oss en tur, Rebecca? Jeg skal innrømme at jeg ikke har for vane å reise til land hvor jeg må ha
hvor jeg ikke har noe troverdighet som menneske, altså at jeg må ha tre menn som skal snakke på vegne av meg i retten, det er sånne plasser reiser ikke jeg. Men du, altså, det er kanskje litt eksotisk da, å reise til Afghanistan. Jeg vet ikke hvor ofte kan du liksom se offentlig pisking eller steining og sånt, liksom, og du kan jo se på et tomt hull hvor det en gang sto en sånn stor Buddha-statue, for eksempel. For eksempel, og det, men det som er egentlig grunnen her, da, bare for å være bittelitt seriøs et lite øyeblikk, så er det jo rett og slett at Taliban sliter med å få tak i utenlandsk valuta. Og det er det alle de her kjeltringsstatene gjør. De sliter med det, om det er Nordkorea eller Sudan eller hva noe enn det skulle være, så sliter de alltid med å skaffe utenlandsk valuta, fordi de klarer å sarve til sitt eget land så vanvittig at den valutaen som de har i sitt eget land ikke er verdt en dritt til slutt. Og den situasjonen med i Taliban er jo det at de da selvfølgelig skal gjøre det sånn at det er vanskelig og dyrt å skaffe visum, sånn at du kjøper det visumet i en utenlandsk valuta. Og når jeg reiste i Afrika tidligere, så er det jo flust av de her visumgebyrene. Og det er jo selvfølgelig europeisk kolonialmakt sin feil at de ikke klarer å ha de her systemene for å gjennomføre et ordentlig visumopplegg. Men det handler rett og slett om bare det om at eliten i Afghanistan skal ha tilgang på dollar og svenske frank. Og det er jo heller ingen, altså det er jo en veldig spesiell situasjon da, for Taliban har jo, det er ingen som anerkjenner at Taliban på en måte har makta, selv om de faktisk har makta. Og de har jo ikke de overveldende turistdestinasjonene på en måte å vise til da. Men det er klart at norsk politiets, altså politiets utlendingsenhet i Norge har jo lang tradisjon med å fly til Kabul med veldig mange folk som har vært vanskelig i Norge. Så det kan jo være at det blir enkelt å dra dit da. Det er kanskje det som er fordelen. Men jeg tror det er... Du tenker på direkte fly, liksom? Ja, til Kabul. Fra Gardermoen? De har jo... Ja. Det var jo forslag da Storskog-flyktningstrømmen holdt på i 2015 og sette opp direkte fly fra Kirkenes til Kabul. Så yes. Man har... Ja da, man har mye erfaring i norsk politi med å være på Kabul flyplass. Men jeg ville ha vært veldig... skeptisk til det her landet da. Altså det er et land som ikke lar kvinnefolk få gå på utdanning, i hvert fall ikke etter sjette klasse, i den grad det finnes noen skoler å gå på etter de har liksom brent ned eller ødelagt dem, og det er jo ytterst farlig land da, å oppholde seg i, fordi det ville ikke stort på myndighetene hvis jeg hadde vært der da. Og du må jo ha de kan friste med at de har gjenåpnet et spa da, for kvinner, ser jeg jo i denne saken fra Dagsavisen, som er ren propaganda for Afghanistan egentlig, når det er sagt, men Afghanistans eneste femstjerners hotell, Serena, har gjenåpnet frisørsalongen og spa-avdelingen for kvinner. Kvinner som er født i Afghanistan har ikke adgang, da, bare så det er sagt. Så det kan jo gjøre at de friste med litt... Nei, for de skal ha det godt. Nei, det er ikke veldig viktig, det vet du, for Taliban. Men hvis du har mange... Men det er ikke Afghanistan... Men Espen, det er ikke Afghanistan jeg sitter og tenker på når jeg sier, hvor skal jentene dra på neste spatur? Vi tenker liksom på Polen eller Litauen eller noe sånt. Vi tenker ikke på Afghanistan. Det er ikke der vi liksom kjenner at nå drar vi og slapper av. Ja, du ser jo det bildet her også, som er foran oss her nå, med det fantastiske femstjerners hotellet. Frister ikke det her da, Rebecca? Nei. Nei, interessant nok, så heter reiseselskapet som organiserer turer heter Rocky Road Travel, faktisk, bare så det er sagt. Det var et svært passende navn. Det var faktisk veldig tilfredsstillende at de hette akkurat det. Måtte ta det med. Jeg fikk tips på mail her fra en av våre seere og lesere, så tusen takk for tipset. Det hadde gått meg helt hus forbi at Taliban prøver å lokke til seg turister med ny spa-avdeling på Femstjerners hotellet. Men jeg tror nok ikke det blir noe tur dit med det første, Espen. Og om noe så skal vi kanskje konsentrere oss litt mer om hva som foregår her hjemme i Norge når det gjelder afghanske tilstander i Skandinavia, for det, vi har jo importert det også, vet du. Det kan jo være fint om noen av dem har tenkt å lukke turister dit, så kan jeg starte med å hente hjem en del av de folkene de har bevisst sendt til Norge, Skandinavia, Nord-Europa, for å sende penger hjem. I mange tilfeller har de også solgt døtre for å sende sønnene sine hit, og hevde dem enslig mindre asylsøkere, som er en stor svindel.
Og det er noe vi, i stedet for å bruke tid og energi på det spa-avdelingen til vestlige kvinner, eller hva noen de har tenkt å selge, så kan de heller bruke litt tid på å kanskje slutte å eksportere farlige afghanere til resten av verden. Amen, Espen. Vi avslutter der. Vi sier takk for i kveld, og på gjensyn neste uke.